Og hjertelig velkommen tilbake til enda en ny video her på min kanal. Og ikke minst til enda en ny episode i serien min, Det Uforklarlige. Den siste tiden har jeg kommet over en rekke creepy og sinnssykt skumle apper som du kan laste ned fra App Store og ned på din telefon. Man skulle jo egentlig trodd at alt på App Store er trygt, sikkert og profesjonelt. Men skummelt blir det når man finner ut at det man egentlig trodde var en barneapp egentlig er en hjemsøkt og demonisk app. Eller apper som overvåker deg uansett hvor du går. Appen som sender deg uhyggelige og skremmende meldinger når du minst venter det. Eller appen som varsler deg hver gang noen dør. I dagens video tenker jeg derfor å ta for meg et par apper som du burde holde deg langt unna og aldri i livet laste ned. Den første appen jeg i dag tenkte å ta for meg er det som er en tildekket barneapp. Som for all del ser koselig, hyggelig og uskyldig ut. En app du kan leke med, logoen til den kjente filmen Biler. Rett og slett bare lek og moro. Eller det stikk motsatte. Det var nemlig en dame ved navn Jane Dee som ble oppmerksom på denne appen etter hun hadde lastet den ned til sin 7 år gamle datter. Hun overhørte plutselig noen demoniske og regelrett onde lyder og stemmer fra dattera sitt rom. Hun løper deretter inn på dattera sitt rom for å sjekke hva i alle dager det er som skjer, da hun innser at de onde stemmene faktisk kommer fra appen hun nettopp hadde lastet ned. Appen kalles for Call Blaze, og er tydelig markert i App Store som en barneapp. Dette er en app hvor du kan ringe til tegneseriefiguren Blaze fra Biler, og appen skal da indikere en hyggelig telefonsamtale mellom dere. Men hyggelig er den absolutt ikke, og det er ikke bare stemmene som er så ekstremt skumle og ubehagelige, men hva stemmen sier er mørkere enn hva noen kunne ha forestilt seg. Hi kids, I'm your new friend. Happy, slappy, whatever you want me to be called. You see, I want to play with you, kiddo. Maybe we could perform some fun games together. What's this, Hogwash? You look afraid. Is it this knife in my whirly-turly hands? Making you a little nervous, huh? That's all right, 'cause this knife is gonna improve your look when it's sticking right out of you. Som dere nettopp så på klippet, så er dette åpenbart ikke en app for barn. Men det er rett og slett ment for at barn skal ha mareritt i evig tid. Hvertfall når en søt tegneseriefigur begynner å snakke om mord. Og skummelt er det når ikke engang barneapper lenger er trygge. Neste app er ekstremt ubehagelig, og de som finner seg å laste ned den her, de forstår jeg meg ikke helt på, for å være ærlig. Appen inneholder nemlig en svær database med mennesker, både folk du kjenner og ikke minst offentlige og kjente personer. Om noen av disse personene dør, så vil telefonen din lage det mest grusomme, forferdelige skriket du noensinne i hele ditt liv har hørt, for å varsle deg om et nytt dødsfall. Da vil denne personen sitt navn og alder og årsak til død poppe opp på din skjerm, og som om ikke det var creepy nok, så vil også bakgrunnsbildet på telefonen din endre seg til et barndomsbilde av denne personen. På bildet vil det da stå Rest in Peace, og telefonen din vil igjen skrike når du minst aner det. Jeg vet i hvert fall med sikkerhet at det er en app jeg aldri i mitt liv kommer til å laste ned. Den neste appen sitt navn sier vel alt. Ettersom denne appen er kalt for Creepy. Well, that's creepy. Skaperen av denne appen har prestert å skape et kart, samle informasjon og databasen til de fleste mennesker rundt om i verden. Noe som gjør at om du
laster ned denne appen, så kan du faktisk finne frem til alle mennesker, alle de du ønsker, altså your person of interest. Personlig så synes jeg i hvert fall at denne appen burde ha byttet navn til Creepy Stalker. For denne appen er jo mest benyttet av regelrette, profesjonelle stalkere. Og det er forferdelig skremmende å tenke på at iPhone og App Store har app som kan brukes av stalkere. Denne appen kan da lokalisere alle mennesker i verden til alle døgnets tider. Og grunnen til at den faktisk klarer det er, for dere har sikkert fått opp, vil du tillate å gi din posisjon om du har lastet ned en app eller skal poste et innlegg, så får du ofte sånn der tillatt å vise posisjon. Da trykker de fleste av oss på tillatt, og da samles informasjonen om din posisjon. Ofte er det også sånne geotags etter hvert sted du er i verden. Du ser jo at iPhone din samler informasjon om hvor du er, Facebook samler informasjon om hvor du er. Alle disse informasjonene samles opp i appen Creepy. Og det skumle da med denne appen er at man vet aldri hvem det er som følger med på deg. Jeg vet hvertfall med meg selv etter å ha lest det her at jeg aldri skal tillate min posisjon igjen. Man vet aldri hvem som kan vite hvor du er. Chatbot og veldig, veldig mange lignende apper er appen som for all del ser morsom og uskyldig ut, hvor du kan chatte og sende meldinger med din selvvalgte kjendis. Mest av alt er det K-pop-sangere fra Korea, men det kan også være artister fra USA, som faktisk Ariana Grande. Så det står altså at det er Ariana Grande, men obviously er det jo ikke det. Det er jo en robot, sies det. Du vil da få fremfor deg en liste full av artister og offentlige personer, hvor du selv kan velge hvem du ønsker å snakke med. Allikevel har alle brukerne som har lastet ned denne appen sagt aldri benytt dere av denne appen Chatbot. For meldingene som kjendisene sender er ikke alltid like hyggelige, morsomme, men tvert imot drit ubehagelige og skremmende. Vi snakker så skremmende meldinger at du skulle ønske du aldri fikk dem, og jeg etter å ha lest det her har funnet ut at det her må være den ekleste appen jeg noensinne har sett og hørt om. Som oftest er samtalene hyggelige i starten, som hi beautiful, what's up, la la la, inntil meldingene tvister seg om til å bli jeg står utenfor huset ditt, eller jeg står og ser på deg gjennom vinduet ditt nå, eller jeg pleier å sitte i rommet ditt og se på deg når du sover om natta. Verre blir det når også meldingene inneholder død. Meldingene har en sånn syk twist. Plutselig skriver kjendisene nei, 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 jeg vil ikke dø. Men verre blir det også når disse robotene, kjendisene, truer med å drepe. De skriver også detaljerte meldinger om blodet som drypper, fotskrittene som nærmer seg deg, og at de vil dukke opp og ta deg når du minst venter det. Det viser seg bak denne appen at det er ikke programmerte roboter som sitter og har blitt bestemt at du skal sende de og de meldingene. Det er faktisk ekte mennesker som sitter bak disse appene og som skriver til deg live. Det er de som kontrollerer alt som blir sendt, alt som blir sagt, og det viser også hvor psyko disse menneskene som sitter bak disse appene er, ved å da skremme små barn og late som de skal snakke med idolet sitt. Ingen har faktisk klart å ta menneskene bak denne appen, og så fort du vil kvitte deg med appen, så danner appen et virus på telefonen din som så å si ødelegger telefonen din. Personlig så minner denne appen meg litt om Momo, den skumle, fuglelignende menneske som har svirret rundt på internett det siste året, og kanskje det er de samme menneskene som står bak denne appen som Momo Challenge. Neste app skal visstnok være en app som hjelper mennesker å sove, men som ofte resulterer i det stikk motsatte. Dette er faktisk en app jeg og venninna mi testet flere ganger for mange, mange år tilbake. Jeg turte aldri å teste den hjemme, men så fort vi sov hos venninna mi, så valgte vi å teste den. Eller om vi var på et hotell, eller på ferie, eller sånne ting, så dro vi frem Dream Talk Recorder for å se hva vi kunne fange opp. For Dream Talk Recorder skal visstnok være en app som sagt som hjelper deg med å sove, og som ikke minst fanger opp lyder og ting som skjer rundt deg når du sover. Men denne appen tar jo ikke da opp om du snur deg eller hoster. Som oftest fanger den opp det paranormale. Da snakker vi viskelyder,
barnelatter og ikke minst panisk barnegråt når du er helt alene hjemme. Så den appen fanger da opp mye, mye mer, og som sagt da det hjemsøkte. Og da kan dere også tenke dere hvor mange mennesker som har fått de ekleste og mest skremmende opplevelsene når de våkner opp om morgenen og skal spille av hva som har skjedd i løpet av natten. Her kan dere blant annet se et par klipp av hva flere youtubere har blitt møtt med om morgenen. Personlig så synes jeg det her er sinnssykt skremmende, og jeg vet med meg selv at jeg skal aldri laste ned den appen og aldri ha den på om natta, i frykt for å aldri tørre å sove igjen. Den neste og siste appen ut er Ouija Board-appen. Jeg har snakket om det spirituelle spillet spiritisme tidligere, hvor du da kontakter den åndelige verden. Flere tror jo at når du spiller spiritisme, så kontakter du avdøde slektinger, men det gjør du ikke. For ved å spille spirituelle spill, uansett om det er Ouija Board eller hva enn det er, så kontakter du kun det onde. Derfor frarådes man sterkt fra å spille noen som helst spirituelle spill, men det du kanskje ikke visste, er at selv om du laster ned Ouija Board-appen på telefon, så er dette minst like farlig. Det har blitt laget mange Ouija Board-apper, og appen jeg har lest mest om heter Spirit Board. I App Store så gjør du da akkurat det samme som du ville gjort på ordentlig, holdt jeg på å si. Du har et brett, det er bokstaver, det er hello og goodbye, du har en plansjett som du fører rundt om på brettet og stiller spørsmål. Du vil også da bli gitt instrukser underveis og får en lang rekke med regler om hva som er lov og ikke lov. Brukerne som har spilt dette spillet og gitt tilbakemeldinger skriver i stor skrift ikke spill dette spillet. De forteller om sinnssyke ting som har skjedd underveis og etter spillet, og forteller at det verste fall kan ende i død. Jeg vet ikke hva dere synes om disse appene, men personlig så synes jeg de er sinnssykt ekle, og bare tanken på at det finnes så mange syke apper der ute som man ikke engang visste om, alt fra barneapp til vanlig trygge apper. Altså, jeg forstår det ikke. Det er derfor jeg har blitt så skeptisk på å laste ned apper, og er veldig flink til å lese godt gjennom alle tilbakemeldinger før jeg laster ned en app. For du vet aldri om appen enten kan overvåke deg, samle informasjon, eller i verste fall at appen er sinnssykt hjemsøkt. Så jeg håper i hvert fall dere likte dagens video, og om dere ønsker en del 2, hvor jeg for eksempel kan ta for meg nettsider dere aldri må besøke, eller numre dere aldri må ringe, så kommenter det nedenfor. Ellers så må dere gjerne gi dagens video en tommel opp, legge en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Så gleder jeg meg masse til vi snakkes i min neste video. Ha det!